I oppgave 6.3 så skal vi se på en helt spesiell type følger. Denne følger kaller vi gjerne for en aritmetisk følge. Og da må man først vite hva er en aritmetisk følge. En aritmetisk følge er en følge som hele tiden vokser. Så det har med vekst å gjøre. Det er noe som vokser. Det kan også synke da, men enten synke eller voksende. Mange av de følgene vi har sett på var ikke voksende eller synkende. Ikke sant? Voksende betyr at det hele tiden blir større, eller synkende betyr at det hele tiden blir mindre. Og dersom denne veksten her er det vi kaller for additativ, det vil si altså at vi bare legger til det samme hver gang, da har vi en aritmetisk følge. Så vi gjerne så definerer vi det rekursivt ved at vi har en eller annen start, A1, kaller det for A, så har vi da A i N pluss 1 er da lik det vi hadde pluss et eller annet. Og det pluss et eller annet er det den D-en, og den kaller vi for differansen. Ikke sant? For legg merke til nå at hvis vi setter AN på andre siden, så blir det AN pluss 1 minus AN er da differansen. Men jeg liker å tenke på dette som veksten. Hvor mye vokser det fra forrige ledd til leddet som vi har nå? Jo, det vokser konstant med D-enheter. Så vi summerer D-enheter hele tiden. La oss se på oppgave A. Så dette her er en aritmetisk følge. Og den er definert rekursivt. Det vil si, vi ser på forrige ledd, og neste ledd øker med en viss konstant D, hvor vi da øker ved å summere. Vi legger til ved å summere. Og den vi legger til, den kalles gjerne differansen. Så hvis vi nå ser på oppgave A her, så har vi gitt følgende aritmetisk følge, og da får vi en veldig viktig informasjon. Det sies i klartekst at denne følgen her er en aritmetisk følge. Og legg merke til, den vokser 13, 17, 21, 25 og så videre. Og da er spørsmålet, hvor mye vokser denne følgen med? Jo, legg merke til at differansen mellom 17 og 13 er 4. Differansen mellom 21 og 17 er også 4. Differansen mellom 25 og 21 er også 4. Så i oppgave 1 så er differansen det er da lik 4. Det ser vi fordi at vi ser at differansen mellom ett ledd og det påfølgende leddet er 4 hver gang. Så dette her har den vokser da med 4. Oppgave B. Hva er den rekursive definisjonen av den aritmetiske følgen, og så har vi da gitt følgen fra minus 3 pluss 2. Tenk seg å stå pluss der da, så kan det bare stå 2, 7, 12 og så videre. Og igjen så får vi en helt vesentlig informasjon. Det står i teksten at den er aritmetisk. Det betyr at vi vet at den vokser med et fast, en fast vekst som vi da skal summere på. Så først vi må finne her er jo differansen. Det er da lik. Hva er differansen mellom 2 og minus 3? Ja, 2 minus minus 3, det blir 2 pluss 3, er 5. Hva er differansen mellom 7 og 2? Ja, det er også 5. Hva er differansen mellom 12 og 7? Det er også 5. Så differansen her er 5. Men det er ikke det vi spør om her. Vi spør om den rekursive definisjonen. Og her har vi definisjon av en aritmetisk følge. Så her må vi bare sette inn de forskjellige verdiene, slik at vi får definisjon for akkurat denne følgen.
Og legg merke til at den starter med minus 3. Så A1 er minus 3. Deretter så vet vi at det neste leddet, AN pluss 1, da, er da lik det foregående leddet pluss D. Det er jo alltid sånn. Men D er 5 her, så vi har AN pluss 5. Og det er da svaret på oppgave B. Så det eneste vi trengte å finne var differansen 5 pluss startsleddet som var minus 3. Og da kjenner vi til hele følgen. Og igjen så ser dere at følgen her, den veks. En følge, bare for å sagt det, en følge som synk, da vil differansen være negativ. Da synker den hele tiden. Da blir det minus hver gang. Så den blir litt mindre. Her øker den med 5 for hver gang. Så hvis vi skal se på oppgave C her nå, så står det, finn AN i den aritmetiske følgen 20, 29, 38, 47 og så videre. Hva betyr dette her? Jo, dette her er det n-te leddet, ikke sant? Dette vi husker, dette her, nå er vi tilbake til oppgave 1a, hvor vi skulle finne det n-te leddet. Men vi har fått oppgitt en svært viktig informasjon her. Det står i teksten at den er en aritmetisk følge. Det betyr at vi vet at det er en konstant differanse mellom påfølgende ledd. Så differansen er hva for noe? Jo, 29 minus 20 er 9. 38 minus 29 er også 9. Og 47 minus 38 er også 9. Så differansen her, det er lik 9. Og da er det jo sånn da, at det n-te leddet, a i n-te, betyr at for hver gang vi går ett hakk foran, så legger vi til tallet 9. Så for å finne ut hvor langt vi har kommet, så er det bare å telle hvor vi står her. Hvis etter 3 steg, 1, 2, 3, så har vi ganger med, så har vi addert 9 3 ganger, altså vi har 3 ganger 9. Så A i n-te-leddet her kan skrives som 20, som er startpunktet vårt, pluss, og nå vet vi at vi må gange med det da, for at vi summerer jo det mange ganger, så det er spørsmålet, hvor mange ganger har vi summert det? Jo, legg merke til at vi har ikke summert det på første gangen, da summerer vi ikke, da legger vi ikke til 9, så det er først etter ledd 2 at vi legger til 9. Så hvis de står her nå, her er endelig 4, ikke sant? Hvor mange ganger har jeg lagt til 9? Jo, jeg har lagt til 9, 1, 2, 3. Så 1 mindre. Så jeg har lagt til n minus 1 ganger d, som er da lik 20 pluss n minus 1 ganger d, som er 9. Okay. Så dette er det a i n-te leddet for den aritmetiske følgen der.